Programmet presenteres av Finn Reise og Tine Iskaffe. Hei, velkommen til panelet! Hey, lovers! Herregud, skjer! Hva det? Det var gøy. Ja, men jeg hentet det her nede ifra. Ja. Hey, lovers! Rett og slett. Men Vegard, du vet, det jo litt trist, men jeg savner jo Isak Even fra Skam ganske ofte. Men heldigvis nå så har du kommet til fransk versjon, og jeg dør litt av det her. Se på deg. Et je pensais pour un oui. Et toi? Ah oui. Det var nydelig. Oh. Kjempenydelig. Du pustet bare litt. Jeg pustet sånn, veldig hardt. Du var sånn... Men jeg vil jo si at det her det mest sexy, skamaktige jeg har sett, da. Bortsett fra Italia. For det jo et eller annet med to nydelige gutter som liksom, snakker sånn... Ja, så det blir også tett. Det blir liksom en gang mye mer romantisk og hetere når det fransk. Ja, norsk, ja, ja. Sånn, sånn, je m'appelle. Og jeg er så forelsket i deg. Er ikke liksom det samme som... Je m'appelle. Ja, ja, ja. Kush, kush. Det blir liksom en gang litt mer sexy. Jeg vet det. Jeg er forelsket i deg. Jeg vet ikke. Jeg liker deg godt. Ja, men det jo sånn det. Men hvem det her, Morten? Film min. Jeg har googlet, for jeg blir jo så besatt av hvem folk Han som spiller Isak, han kalles for Lucas i franske versjonen. Han heter for Axel Orient. Orient. Og da egentlig musiker og skuespiller fra før. Oh. Mens han som spiller Even, han heter for Elliot i franske versjonen, og Insta-modell i virkeligheten. Oh, og heter for people. Maxine Donil et eller annet. Er det homo i virkeligheten? Jeg prøvde å google, men jeg skjønte ikke fransk. Jeg bare, gay, real life, skam, Maxel. Ja, bare, du må oversette. Homofiles, så tenkte jeg sånn, jeg orker ikke Google Translate, så det Grey, som vi sier. Kan folk som kan fransk sende oss innboksmelding på, rett og slett. Men nå finnes det jo ganske mange skam. Vi har USA-skam, vi har Tyskland-skam, vi har Italia-skam, vi har fransk-skam, vi har norsk-skam. Og det jo litt gøy at det finnes masse versjoner av det. Ja, det helt fantastisk. Jeg har hørt at den tyske versjonen, jeg har noen venner i Berlin, og de sier sånn at den helt rå, den nesten bedre enn den norske. Ja. Jeg har hørt at Italia skal være et sånn super heit. Jeg har bare sett litt i Italia. Litt i Italia, ja. Mm. Og det funket veldig bra ja, for oss. Ja, det tror jeg absolutt. Ja, ja. Men de fortsatt på Nora William, de, eller er de på Isak og Even? Jeg tror kanskje de har kommet til Isak og Even. Ja, for jeg tror jeg så bare Nora William sist. Ja, og det var veldig flott, ja. Jeg tror konklusjonen er gøy at Skam tar verden, og så er det sånn, hvis du har lyst til å se den franske versjonen, så kan du gå på YouTube, og så kan du se den med engelsk tekst. YouTube, altså. Ja. Vegard, mange lurer kanskje på hvordan kjente folk redigerer bildene sine på Instagram. Vi har spurt. Foto- og filmappa mi. Det har jo masse apper, men jeg bruker egentlig bare én, og det Simon Vesco, eller ja, jeg kaller den Vesco. Dette synes jeg var litt lys. Litt sånn pressa å ha det her. Så møtte jeg en fotograf en gang som sa at han alltid skruer ned den som heter varme, som jeg da pleide å skru opp, for hvis bildene ble gule eller noe. Så jeg pleier liksom å høre på det da. Men sånn som på det bildet her gikk jo ikke det, da ble det jo blått. Ja, det var helt greit. Så jeg bruker som regel Lightroom, hvor jeg bare fikser på farger, for jeg liker å bare ha det ganske naturlig. Så da tar jeg som regel og gjør det litt lysere. Tar opp litt kontrast. Tar ned highlights, shadows. Jeg prøver bare å liksom forsterke alle fargene i bildet. Det jeg gjør er at jeg går inn på Vesco, finner filtret som heter S2, tar på litt enten mer eller lavere lysstyrke, skrur på en sånn greie så at det blir litt mer blåtonig, litt kaldere, og så tar jeg det noen ganger innom Perfect 365 hvis jeg vil at bildet skal se klar ut i ansikt og sånne ting. Hvis det litt skurrete så pleier jeg å gå over det, for at det da smoother det utrolig. Redigerer, og så går jeg på den. Går jeg på glans, ser det, sånn, blir det litt sånn. Lite grann eksponering. Lysstyrke, og så tar jeg, øker jeg svart punktet for å... Oh my god, det var dritfint. Sånn, ferdig. Herregud! Det var ganske fascinerende. Ja, det var gøy. Herregud av meg, det var veldig mye forskjellige måter. Jeg trodde alle bare brukte Vesco-cam. Ja, ja, men det var masse forskjellige apps der. Ja, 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 gud Hvordan redigerer du da superstjerne på Instagram-bildene dine? Det hemmelig. Du gjør det. Nei, jeg bare tror Først så drar du deg inn, kjempetynn.
Og så legger du på noe spennende på magemuskler via en app. Det gjorde jeg før. Jeg drev og dro i nesa mi, så jeg synes jeg har sånne store nesebord og sånn. Nei, ikke helt Kristian. Nei, jeg bruker bare egentlig væske og sånn som Marte. Og liksom bare gjør, jeg bare gjør liksom litt skarphet. Ja. Og så liksom bregler veldig filter som flatterende. Men det der Martine Lunde... Flatterende, er det vanskelig ordet, Vegard. Jeg har fått slag. Ja. Men det der Perfect 365 som Martine Lunde bruker, det litt sketchy, for det jo sånn... Ja, den litt sånn, så drar jeg opp... Du, bare tips da til Martine, at man kan gjøre bildet skarpere i VSK-cam også, uten at det blir sånn smoother ut ansiktet ditt. Morsomt å se hvordan Instagram, kjente folk redigerer bildene sine, og så får du se om du får dine tips da, men det beste er jo å legge det ut naturlig. Hæ? Sånn som hipsterne gjør. Ikke noe filter helt annet. Gjør det litt støggere, det å sende det rett. Det er det du gjør. Men Martin, jeg har snoka i ny mobil denne gangen til min absolutt gravide favoritt. Faktisk. Gravide favoritt, ja. Kristin Gjelsvik. Se på det. Pregnant Kristin Gjelsvik is in the house. Ja, hun rister. Hun kom inn og rister på magen i sted. Kjempebra. Ok, da skal vi inn i mobilen. For det første så er det selvfølgelig knust. Of course. Ja. Du har åpen Snapchat. Det stresser meg. Uswaggy. Like my dad. Altså, det her, hvorfor vil du utsette deg selv for det her? Jeg skjønner ikke det. Skal vi se hva du har lagret da? Det synes jeg alltid er så gøy. Se så inspirert. Det er liksom så... Det er bare jul og god stemning og bare... Jeg er gravid. Det er jo deg, Vegard. Herregud! Så. Yes, and I'm a man! Fy faen, du ser ut som en liten dverg. Se, her er feste, Kristin. Her er du oppe og nikker. Hva skjedde? Hva skjedde i puppene? Over til noe helt annet ferske. Se på det trynet. Sjekk forandringen, da. Ja, sjekk, da. Jeg kleppa meg. Du, men da hadde jeg hatt en sånn der gru... Å, sjekk! Du, zoom inn på brillene. Det er det sjukeste. Se de solbrillene. Å, fy faen. Å, fy faen. Det er sånn du så ut, ja. Ja. Er det barnet? Ja! Oh, it's a kid! Er det Dennis? Hei! Jeg fødte nettopp, jeg! Den datt ut! Nå får vi stressa Dennis litt, ikke sant? Det er kjempebra det. Er dette deg før? Det nærmer seg med Stormskate, og da er det duket for Palmesus. MTV er hovedpartneret på festivalen, og jeg kommer til å være der som MTV-host. Da går vi og ser på hva annet du er inne på. Eirin Kristiansen, rusta.no har jeg vært innom. Handlekurv. Sånn, så har du faen. Da planter jeg bare... Oi, oi, oi! Da går vi på notater, det synes jeg alltid er så gøy. Å Gud, det er jo også noe. Og jeg er dritt lei. Lei av at du hylles. Fy faen, da var du sinna. Var det, der stoppet du? Ja, der kommer det kanskje til innlegg. Å nei, det må... Klassisk. Surre, stameks. Er du fulle? Nei, det er det oppskritt. I ting vi ikke kan leve uten. Plantasjen. Ja, men, fy flate, jeg er et stusselig menneske. Ja, men... Vet du hva? Jeg er skikkelig stusselig. Tenk å bli så klar over sitt stusselige liv, da. Nei, men det går kjempefint, da. Du skulle sett deg forrige telefonen min, du. Kanskje du skal faktisk få lov til å gå gjennom den forrige telefonen min? Det kan jeg også gjøre. Oi. Da blir det sånn special two. Nå må vi avslutte. Jeg beklager. Ja. Thank you. Det var nydelig. Ja, ja. Blir bare mer og mer glad i Kristin Gjelsvik. Ja, vet du hva? Det var lenge siden jeg har sett Kristin nå, og hun er faen meg en fest av en dame. Kommer inn, rister på den gravidmagen og bare sånn her, jeg skal bli mor om en måned. Jeg har jo glemt at jeg skal ha det. Herregud. Men det var veldig gøy å se de der throwback-bildene med Kristin Gjelsvik fra ungdomsskole. Og med hals, altså. Jeg vet det. Men hvordan går det med Kristin? Har hun det nydelige livet sitt? Vet du, jeg tror Kristin er så opp og nikker at hun går faen ikke an. Det var veldig gøy de gravidbildene, som du sa. Se for deg, fotballfru hadde tatt et sammen. Ja, ja. Fotballfru hadde jo leid en skog. Og liksom sånn der, det... 20 fotografer. 17 stykker på set, liksom, og bare sånn... Kristin bare drar opp t-skjortet og så med sånn grå joggebukse. Jeg synes det var veldig forfriskende. Kristin tok jo nesten en Kylie Jenner. Hun kom på Vixen-bloggen vårt og sa sånn, jeg er gravid, og så var hun 7 måneder gravid når hun skal føde snart, eller? Neste måned, er det ikke det? 46 dager til, tror jeg det var. Såpass, ja. Såpass. Da blir hun snart mor. Altså, det er helt krise, det er helt sykt. Satser du på å bli fadder? Jeg sier til alle som er gravid nå, bare sånn, trenger du en fadder, eller? Jeg er ekstremt god. Neida, det skal ikke. Nei. Konklusjonen er, elsk på mobilsen, og ikke elsk på Kristin Gjelsvik, og så får vi se da om det går an å bli fader eller ikke. Men Martin, du er gjest hos Solveig Kloppe! Ja, det er koselig! Jeg kverde hos Kloppen, ja, det har vært drømme for deg. Ja, det har det absolutt. Ja, og du prater mye om mora di, som vanlig. Solveig! Ja, se på deg. Hvor nære er du av mamma? Veldig nære. Hun har vært da resepsjonist i lokalavisa i alle sine år, og tipset. Og tipset, og tipset, og tipset. Hva er det verste du har tipset om? Jeg skulle komme inn fra påskefjell en gang, og så kom broren min og hentet meg. Så har jeg to brødre, og så kjørte vi over påskefjellet, og så var det sånn sikt på en sånn 30 centimeter, det var full storm.
Og så plutselig ser jeg og ene broren min at det kommer en bil imot, og så er det boom, frontkollisjon. Og så går jeg og broren min ut av bilen, og så ser vi at den andre broren min kommer ut fra den andre bilen. Så ringer vi mamma og pappa og forklarer hva som har skjedd, og så legger jeg på, og så står jeg der på påskefjellet, og det full storm og snøstorm, så ringer mobilen min. Hallo? Hei, Morten. Den la kjørnes og ringer fra bladet. Jeg har fått en tips om at du har krasjet med broren din på påskefjellet. Så legger jeg på, og så ringer jeg mamma og spør, har du tipset bladet om det her? Altså, gud, om jeg sjefer det overskriftet, møtte broren med et smell på påskefjellet. Å, Solveig. Det er så gøy. Bare faen deg sammen. Du var favorittmennesket. Ja, men du var, ja, ja. Absolutt, herregud, du var kjempemorsom, og du satt der, du var veldig pen. Så hyggelig, jeg synes jeg var pen selv. Satt, men det er viktig å huske på at vi som er over 1,90, vi kan ikke sitte på kjøkkenbenk. Og jeg sitter alltid på kjøkkenbenken. Å ja, for det ser sånn trygt ut. Ja, jeg vet det. Jeg tror jo at jeg er 1,60, ikke sant, sitter på kjøkkenbenken. Ja, jeg vet det. Åh, det er så jævlig, for jeg alltid har lyst til å bare hoppe opp på ting, men det knekker jo. Det er veldig koselig å være hos Solveig sammen med Knut Arild Hareide og Jenny Skavland. Så det var en god mix av mennesker, da, kan du si. Det var jo... Fikk du de? Ja. Det er jo det beste. Ja, jeg vet det. Og det er første program i sesongen. Herregud av meg, Morten. Det er kjempebra. Nå er du er skikkelig god vei på karrieren din, liksom. Takk. Men Vegard, du er jo på god vei på karrieren din, for du har også blitt nevnt på TV denne uka her. Vi kan se på det. Hvor mange desiliter? 3 desiliter. Det er tydelig. Ikke Vegard Harm. Jeg vet hva er desiliter og liter. Fy faen. Der, nå har hun der i Maria Stavang tok seg litt for mange friheter her. Gjekke seg ned. Men du vet ikke hva det gjelder der. Du ringte jo i redaksjonen en gang og sendte en gruppemelding. I am a fucking sånn, artist. Der du hadde en sånn desiliter-mål, så du var 1-10, så spurte du sånn, jeg skal fylle 3 desiliter i en kopp, hvor skal jeg fylle da? Problemet er... Da skal du fylle til 3! No. Jo. No. Because den jævla litermålet, det er på sånne der pints. One point. Jo, men det er jeg skjønner på IKEA. Det var internasjonal... Ja, du burde jo skjønne hva 3 desiliter er. Nei, ikke når det er internasjonal desiliter måler. Jo, det burde. Nei, it's international desiliter måler. Ja, men når det er internasjonal, så burde du i hvert fall skjønne det, siden du er så jæskla internasjonal selv. Nei, jeg skulle ønske en desiliter mål kunne helt seriøst... Se nå. Helt blank. Det er 1, 2, 3. Nei, men det står ikke 1, 2, 3. Er du enig med meg her nå? Hvor det står stress? Nei, det står masse, 7 forskjellige streker oppover, 3 på siden, 3 på der, står 5 forskjellige tall, står det 3 der, 3 der, 4 der, 5 der, det er så jævlig forvirrende. Skaff deg en møgge med bare 1, tallet 1 og strek, 2 og strek. Jeg tror konklusjonen her er gøy å være på TV, både jeg og du, og så tror jeg at folk må finne noen andre enn Harm og Hegseth til å lage kake på kjøkkenet. Absolutt. Ja. Men Vegard, Kjørdvasten, Nicki Minaj var i Oslo denne uka, og vår reporter Helen prøvde å komme i kontakt med han. Gikk så der, for å si det sånn. Dronninga Nicki Minaj er i Oslo. Vi har hørt rykter om at hun kommer hit, og vi har tatt turen vi for å stille henne det viktigste spørsmålet akkurat nå. Klokka er 13.10. Det er over 2 timer siden hun skulle vært her. Nå har vi fått den 10. kontrabeskjeden, eller noe sånt. Så vi får se. Hun kommer når hun kommer, har vi innsett. Hun er en diva. Hun er det. Nå er hun på vei. Hei, Nicki! Hey. Team Chloe og Team Jordan! Nicki! Der drar hun. Nå har vi satt 4 timer og ventet, ikke fått svar, men spennende var det. Ja. Nok en dag på arbeid for journalistene det der. Stakkare Helen, så søt og så nydelig. Skal spørre det viktigste spørsmålet akkurat nå, Team Nicki eller Team Dorten? Team Chloe eller Team Dorten. Ja. Tenk om han sagt sånn her, Jordan! Men jeg tror hun hadde svart hvis hun hadde fått spørsmålet. Hva tror hun hadde svart da, Jordan eller Chloe? Jeg tror hun hadde sagt Chloe. Ja. Eller så har jeg sagt, I don't give a fuck, because my anaconda don't. Jeg tror hun hadde sagt Jordan, ja. For hun er sånn, I support women, bla bla bla, og Chloe er drassel. Og Chloe er mannen nå, eller? Nei, men hun er sånn, det er Jordan sin skyld at ekteskapet mitt går i vasken. Ja. Nei! Det er Tristan sin feil at ekteskapet ditt går i vasken. Ja, jeg blir litt sint på Chloe når hun driver og så maser på at det er Jordan sin skyld. Ja, det er jo den rassa av en mann hun har. Må være litt hissig det, akkurat der. Det som irriterer meg, det er liksom når hun ikke kan acknowledge at Tristan is a cheating lying bitch. Jeg vet det. Ja. Jeg vet det. Ja, men jeg mener det. Men det var jo veldig gøy å vente på 4 timer på Nicki Minaj. Men det er så typisk the international stars, you know, for det er sånn,
De gjør sånn. Men det er jo et eller annet PR-byrå som har invitert oss og sier sånn, dere skal få møte Nicki Minaj, så kommer hun og så bare ding. Ja, det er så typisk. Men da hun sitter i bilen og bare sånn, I don't want to talk to them. Og så går det. Ja, men tror du, for det var jo, kunne jo vært noe som, jeg vet ikke hva grunnen til at du ikke gjorde det, men det er jo ganske diva å komme. Jeg tenker sånn, men det er kanskje ikke deg hun da som har bestemt det. Hva er ditt største diva-øyeblikk, tenker jeg da, Vegard Harm? Du er jo ganske stor diva du har. Ja, jeg skal bare si litt kjapt med Nicki. Det er at det jeg tenker med nå, det er at det er Norge det er snakk om, på en måte, og Nicki Minaj kommer hit, det er jo veldig staselig, sånn, men det var ikke så mange der å vente. Hun kunne tatt seg tid til å ta bilder eller gi noen intervjuer til de få menneskene som var der. Altså, det var ikke Justin Bieber til stedet, det var ikke sånn at hele Oslo S var fylt av folk. Enig. Helt til slutt, hva er ditt største diva-øyeblikk? Jeg har diva-øyeblikk hele livet, jeg. Jeg er mer sånn der, hvis ikke jeg får flest julegaver, så gidder jeg ikke å komme på julaften. Mitt største diva-øyeblikk var da jeg skiftet hotellrom 4 ganger på en kveld. Å, fy faen. Du har så... Jeg var ikke komfortabel. Nei, men du... Ja, med mindre... Jeg skaffet deg svitte samme dag og ringte og sa Vegard Harm kommet på et hotell, kan han få svitte? Så det er jo manager først. Ja, men det er det som er så dumt, det er at jeg ser ikke på det som diva, jeg ser på sånn her ordentlig, bare helt rimelig. Ja, for du er gæren. Konklusjonen er, Nicki Minaj er en diva, Vegard er absolutt ikke diva, for alt han gjør av diva-ting, det er bare helt vanlig. Ja, mens jeg konkurrerer med Nick. Du er så jævlig diva, for du er voksen mann med mann og barn. Ja. Takk for at du så på i dag. Takk for at du blessed us with your presence og capsen din og det nydelige frette ansiktet ditt. Vi ses neste uke da. Ha det! Ha det!